Den hagla her har stillbar skjeftekam. Ser dere, jeg har stilt opp skjeftekammen nå. Nå er jeg mye høyere. Det kommer av at denne hagla kan leveres med ekstra løpsett. Og det løpsettet, det har jeg her. Ser dere at i dette løpsettet er det ett hageløp oppe, og så er det ett rifleløp nede. Og det løpsettet her er tilpasset den samme låskassen og den samme golven. Så da hekter jeg det innpå, bøyer det forsiktig ned, og så låser jeg det hele ved å sette på forskjeft. Da er jeg klar til rådyrjakt, for da har jeg ett rifleløp der jeg kan ta rådyra ut på 70 meter, og jeg har ett hageløp der jeg kan ta dem på 20 meter. Og når jeg nå legger kolbekammen opp under kinnbeinet mitt, så ser jeg midt inn gjennom kikkerten. Og da har jeg god støtte når jeg står og skal sikte og skyte.